Hei, dette Thomas, og litt av det du kan forvente med dette somatic integreringskurset er pendikuleringsøvelser, som er noe nytt, som er egentlig en enkel ting også, som når vi strekker den ene fingeren for eksempel bak, så kommer jeg så langt. Men hvis jeg er med på å aktivere og presse fingeren inn i hendene mine i en slow, rytmisk motion, og så slippe igjen, så får jeg mer kontroll med at nervesystemet slipper, og jeg kan da ta fingeren enda lenger tilbake. Et eksempel vi alle sammen kan prøve, for det funker. Og dette kan vi gjøre med hele kroppen, så når det kommer til fremoverlente skuldre, når det kommer til vondt og plager, der hofta vår føles mer som en byggekloss i stedet for en marshmallow, så kan vi trene hjernen til å få en bedre kontakt gjennom aktiv strekkreflekser. Så når jeg aktiverer et eller annet, så er jeg også mye mer engasjert i kroppen min på det jeg gjør, og da kan vi slippe disse ufunksjonelle mønstrene mye dypere. Integreringen skjer også, for det når vi øker kontakten, så lager vi nye nervebaner. Og vi gjør det vi er klar for, og det vi ønsker, av det ubevisste med bevisst. Så dette kan vi se overføre seg til helt dagligdags handlinger, som å lage mat, stå ordentlig på kjøkkenet, ta på seg sko, ut og handle, ut og gå en tur, trening, aktiviteter. Vi tar oss selv i å ikke havne i disse ufunksjonelle kroppsholdninger og bevegelser, som gjør at vi danner kompenseringsmønster. Vi lærer å skille forskjellen på høyre og venstre, og bruker mye mer mindfulness, yogaøvelser, tai chi-øvelser, med imagination, og forstå litt også hvordan anatomien vår, og hvordan vi kan få koblingene til å sitte mer mellom hodet, the mind, og the body and emotions. For å ta et ganske praktisk eksempel, så kan vi begynne med trapesiusen bak ryggen vår, som ofte sniker seg litt fram, og er med på å skape litt problemer i nakken. Vi har også forlenget muskulaturen, så hvordan kan vi få dette tilbake? Vi kan begynne først og fremst å finne roen, freden i kroppen, og så få kontakt med å palpere, og bli kjent med at vi kan lytte og se litt gjennom fingrene, og så finner vi denne typiske kanten som føles litt som et lærbelte, denne senen ned her. Og hvis jeg nå tar og løfter venstre skulderen litt opp i slow motion, så kan jeg kjenne, og spesielt hvis jeg drar den litt fram for å overdrive the pattern, så kjenner jeg denne kanten på trapesiusen, på trapsen. Og så kan jeg bli med å guide denne muskelen på vei ned, med å ikke presse så mye, men heller lære hvordan vi tar på oss selv for å guide. Ikke presse skulderen bak for å kompensere med å bruke de andre musklene, men jobbe med propriosepsjon, tyngdekraften, den sansen hvor jeg vet hvor kroppen min er i space. Og på videoen akkurat nå så kan jeg nesten se forskjellen at venstre skulderen min er litt lenger ned. Når vi gjør dette over tid, så opplever vi forskjeller, og da trener vi hjernen til å bli ekstra mer oppmerksom på dette i hverdagen også. Og jeg vil derfor også gjøre det samme på andre siden. Finne denne edgen der trapesiusen kommer over her, sniker seg over. Vi vil selvfølgelig også gjøre dette med pectoralis minor og disse små fremre musklene til skulderen. For å resette systemet på en langvarig måte, fordi vi bruker øvelser som også utdanner hele systemet vårt.